Hola amigos! Børre fra Lis her, kjent fra reklamene til Lis. Direkte fra Gran Canarias kremhvite strender. Dere tenker kanskje, går ikke lagret under når Børre drar på ferie? Uten hans stødige hånd på roret, hvem skal plukke og pakke? Vel, Børre har investert i lagerautomasjon. Og med lagerautomasjon så får du tid til å ta deg en ferie. Og du sparer penger til å kjøpe ting du alltid har drømt om. Som greenscreen og redigeringsprogram til datamaskinen. Mens vi har stått her og snakket, så har en sverm av små roboter plukket og pakket uten stopp. Dette, mine venner, er fremtiden. Coenco. Det er spansk. For skål.